Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en helt ny episode av Oppdrag Futt. Vi snakker episode 38. Starten av videoen her er litt basskommentary, ting som er blitt gjort off-cam, før vi da etterhvert kommer inn på noen stream-highlights. Ikke så veldig mange, det er svært få egentlig. Før vi da kommer litt tilbake til basskommentary, og så er vi tilbake med live-commentary av rewards for denne uka, altså da i går, altså torsdag. Så vi starter med at vi har fullført Iconswapsene i Squad Battles. De gjorde vi ferdig, og vi fikk da også litt ekstra XP der. Så har vi gjort ferdig en objective her på Siek sin sitt Moments card. Her fikk vi da lånekortet hennes, som vi da senere kunne ha brukt til å fullføre da det fullverdige kortet hennes da. Så hadde vi gått opp i nivå i Season Objectives, fikk en sjelden gullpakke her uten at det var så mye bra. Så har vi fullført uke 1 gull, som da selvfølgelig gir oss veldig mye XP, kjekt å ha. Og vi da går opp til nivå 13, som gir oss en ball, og da går vi inn i stream highlightsene. Vi har gått opp til nivå 14, og da vil jeg faktisk ha litt råd for dere. Skal vi ta Sasceres, eller skal vi ta... det er jo genialt! Da får vi en bedre stopper fra serien. Men da er det en no-brainer. Han har 5-star weak foot også. Så Tomiyasu er helt klart. Så da får vi en veldig mye bedre stopper enn dem vi har foreløpig i serien av laget. Så det blir til stor, stor hjelp. Under streamen så prøvde vi da å fullføre Siek, men vi fikk ikke, vi manglet da en objektiv, men etter streamen så fikk jeg selvfølgelig fullført den ganske så greit. Fikk da en pakke for den ene delobjektiven her, for vi da har den siste delobjektiven som gir oss da en elektrum spillbakke, noen gang ikke så bra her. Men så kan vi se at vi har fullført alle delobjektivene, og til slutt så får vi da fulle kortet til Siek. Så da var torsdag igjen, vi har rewards, vi skal selvfølgelig ta og åpne det, vi sparer jo foregående rewardsene våre med tanke på Team of the Year. I mange tilfeller når det er større promo på fredag, så lønner det seg kanskje å spare packsene sine til da, og ikke åpne på torsdag, men vet du hva, vi åpner i dag. Og vi skal starte med Division Rivals. Under Team of the Year så brukte vi veldig masse untradeable-spillere fra klubben. Vi tømt hele klubben, så å si, for untradeable-spillere i jakta på flest mulig Team of the Years. Vi endte jo hvertfall med å få en Team of the Year, noe som var for så vidt veldig, veldig bra. Så vi har tømt klubben for veldig mange spillere, og da tenker jeg at det er på tide å bygge en litt opp igjen. Så vi kommer nok til å gå for untradeable rewardsene, selv om vi kan gå for 50.000 coins, eller det her. Men ja, vi vil bare bygge opp klubben nå igjen etter å ha tømt den for veldig mange spillere, så da går vi for alternativ 3. Vi fikk da rank 2 i divisjon 4, så det gir ganske så ok packs som vi kan se. Så gjenstår det å se om vi klarer å packe noe bra. Vi har et ok Team to Week ut med noen ok spillere. Vi håper jo eventuelt at vi kan få noen av dem i da player picks. Men slik som player pick-løkken min har vært den siste tida, så har ikke den vært så bra. Men vi får i hvert fall se hva vi ender opp med. Vi starter i hvert fall med å få en Alex Tejes i første pakke. Og det er jo en OK spiller. Så vi går for neste pack. Kan vi få en ny board? Det gjør vi ikke. Men vi får en Ashley Young. Fikk vi noen... ja, vi fikk en rare. Men det var jo da de to klart dårligste packsene fra Division Rivals. Nå beveger vi oss over på 35K, som skal være litt bedre. Det er fortsatt ikke de beste packsene. Men etterpå så har vi to 50K packs. Her så får vi faktisk en inform. Ingen walkout. Argentins, det er litt usikker for å være helt ærlig. Men er det... det er Paul, ja. Det er jo ikke så verst 82-rated inform fra Serie A. Det kan være hjelpsomt når det da mest sannsynlig kommer en SBC etter hvert. Så får vi se om den neste 35K-pakken gir noe som er like bra, eventuelt bedre. Jeg har ikke så stor tro på det, men nei, vi får ikke noe board. Så da er det mest sannsynlig litt dårligere, ja. Men ja, Milivojevic, to Squad Fitness-kort der, Anchor Chemistry Style, Anfield, Ash. Så det var 35K-packsene, da har vi to 50K-packs. De skal jo kunne være bra, så gjenstår det å se om vi får noe bra fra dem. Starter med en board her. Ingen walkout, dessverre. Men det er italiensk, og det er en ganske dead nasjon. Og vi får da en, ja ok, 85-rated Donnarumma. Den er ikke dum. Den er faktisk decent.
Kunne jeg selvfølgelig vært bedre, men det er én rating fra Walkout, så skal ikke klage på det. Utrolig bra, da. Donnarumma er da untradable. Duplicate untradable, altså. Da må vi prøve å se om vi har en løsning på det problemet. Nå skal det jo egentlig være en Trent Alexander-Arnold Player of the Month i SBC her. Men nå har jo EA klart å fucke opp sånn at enkle SBC-ene har forsvunnet. Så den er ikke her. Det er faktisk en SBC jeg godt kunne tenkt meg gjort, men siden den ikke er her, så får ikke jeg til å gjøre den. Noe som er utrolig dårlig fra EA sin side. Ok, så jeg tror jeg har funnet en løsning på her nå. Skjer ut i 3 dager, så jeg tror vi skal rekke å få gjort den. I hvert fall med tanke på at vi starter med din 85, så har jeg satt opp et lag nå, der vi får slengt inn Donnarumma pluss litt andre spillere. Men vi må kjøpe inn da en Bernardo Silva, så vi skal gjøre det. Det er blant de billigste 87-rated spillerne, så det går nok greit. Vi har jo en del coins, men jeg hadde jo egentlig ikke lyst til å bruke noe særlig med coins på dette her da. Sånn. Og så tror jeg skal ha ganske mye høyre ving til høyre mitt. Det har vi. Vi har 12 stykker. Så da bruker vi det på han. Og da har vi akkurat 70 kjemi. Vi har også akkurat 85 rating. Så da får vi da en ekstra pack her da. Og ja, etter hvert fullført også skjær. Så da får vi se da om vi får noe særlig mye bruk for han. Men her er i hvert fall packen. Først så må vi selvfølgelig ta oss inn Donnarumma til klubben, sånn. Og så får vi håpe at vi ikke får noe mer duplicate untradables med da høy rating, for da, ja, vi får se. Men vi får ikke noe board fra denne packen her, så da skipper vi. Og det var egentlig en ganske dårlig pack, men ja ja. Det viktigste var å være litt sånn økonomisk. Det er kjedelig å måtte discarde 85 rated spillere, så tar jeg heller å bruke dem til noe nyttig. Så yes, da har vi den siste packen fra Division Rivals, siste 50k-packen. Åpne den, forhåpentligvis kan vi få noe bra, men som ikke har da en untradeable fra før. Come on, det er board, men ikke noe walkout. Engelsk, høyreback, please Walker. Yes, den er fin. Den er faktisk nydelig. Litt usikker på hva Walker går for tida, men solid spiller. Vi har 2 City-spillere som faktisk er Team of the Week denne uka. Vi har da enda ikke gjort ferdig online icon-swapsene i oss, så det er definitivt en jeg kjenner å bruke på høyrebacken i Premier League-laget mitt. Da har vi en Duplicate Untradable Stones. Da tenker jeg at vi kanskje tar bare å fullføre den andre delen av skjer med en gang. Ok, så etter litt om og men, så har vi til slutt klart å fullføre den også. Og vi kan gå inn på laget og se. Her har vi bare brukt spillene som vi hadde i klubben. Trengte ikke kjøpe noen som helst. Vi fikk faktisk bruk for The Pawn. Og ja, det laget vi sender inn. Og da, til slutt, så får vi gitt alle untradeable-spillene som vi da har fått i Duplicates. Vi får en pack. Vi fullfører da SBC-en til Fabian Scher, som gjør at vi får da det her momentskortet fra jeg husker ikke nøyaktig hvordan kampen var, men har han skåret da et vanvittig hardt skudd. En banger av et skudd i en Premier League-kamp. Så her får vi et Scher-kort som vi får se om jeg kommer til å få bruk for, men ja, det er for så vidt greit. Slipp å discarde duplicates med litt verdifull rating på. Det var for så vidt alt fra Division Rivals, men vi fikk da en pack fra den her serien spesielt. Så vi skal ta og åpne den også. Sjekk hva vi får, og vi får ikke noe board fra den, nei. Da skipper vi den ganske enkelt og greit. Og ja, det var det vi fikk. Så med Division Rivals rewardsene ferdig, skal vi hoppe over på Foot Champions. Der får vi heldigvis ikke noe untradables, annet enn selvfølgelig playerpicksene. Men dem får vi ikke noe duplicates på uansett. Med mindre vi velger 2 av samme spillere selvfølgelig, men vi ender i hvert fall opp med gull 2 den helga som var. Det er det jeg stort sett avslutter på, med mindre jeg føler for å spille videre. Noe jeg sjeldent gjør, så jeg gir meg på 17 seire. Får 2 playerpicks med 4 valg i hver, og det er egentlig det som er verdt tida mi når det kommer til da det her spillet. Og det er enkelte spillere som skiller seg ut her. De er hovedsakelig fra Premier League i da Rashford, Aguero og Mahrez. Det er definitivt dem jeg har aller mest lyst på. Så har vi da på nivået under med Jovinko, Bruno Fernandes, en Handanovic, kanskje en Kolo, og det, ja, det er basically dem. Så da hopper vi rett og slett inn i playerpicksene. Vi har 2 stykker av dem.
en av fire har vi mulighet til å velge, så vi går inn i den første, der vi får... Ja, det er sånn playerpixene som regel er det. Shit. Men jeg tenker vi kjører på med en Dubravka. Det er jo Premier League-spiller, 85 rating. Sikkert en helt OK keeper, eller de fleste keeperne på spillet her er dritt uansett, men greit. Skal vi klare å få noe som helst som er verdifullt for meg å bruke? Eller skal det være sånn som det alltid er, at jeg bare får elendige playerpix? Vi får vente og se. Tja. Vi får jo en Dubravka T. De to andre spillene her har jeg ikke lyst på helt tatt. Jovinko er nok decent. Så ja, det er for så vidt ingen tvil om hva vi skal ta. Og Jovinko var jo på der nivå 2 som jeg sa, så det er jo ikke, altså, det kunne vært dårlig hvis jeg gir det en terningkast svak 3. Playerpixene er som vanlig, ikke så mye å skryte av. Det er... Ja, nei. Jeg bruker ikke å få noe bra, så jeg vet ikke hvorfor jeg hyper hver gang og har både tro og håp om å få noe bra, for det skjer sjeldent. Her får vi en walkout inform. Engelsk. Vet du hva? Jeg tar den heller i pack i tradable enn i playerpix, ass. Det er mulig at vi bruker den nå under da Premier League-delen av Iconsops. Men hvis han her går for masse coins, så er jeg gira på å banke ut mest mulig penger for han. Så ja, den er nice. Herlig. 200k for Marcus Rashford. Det er ja takk penger for min del. Da skal ikke jeg klage på playerpixene mine, for det her er mye bedre enn å få noe bra i playerpix, synes jeg i hvert fall. For det her var en av de beste Team Tweakene jeg kunne fått. Men vi har fortsatt to packs igjen, det kan jo fortsatt være noe bra mer her. Italia, vent, Italia. Ah, Jovinko? Det var jo voldsomt i informs den gangen her da. Vi har fått tre informs allerede, det er Paul, Rashford og Jovinko. Solid spiller som jeg tipper har vært litt rande. Nei, ok, det var såpass lite, ja. Så vi får to inform walkouts etter hverandre. Så får vi en Norge-drakt, den skal vi selvfølgelig ta vare på. Men vi har den aller siste backen. Kan vi da få en ny walkout her? Eventuelt en inform eller noe sånt. Vi får i hvert fall en board. Ikke noe walkout, men vet du hva? Jeg er fornøyd. Jeg er veldig fornøyd for denne gangen. Det... Gode rewards, vi avslutter med en Bernt Leno, så det er ikke så dårlig det gjelder, 84 rating. Så jeg må si meg nok en gang veldig, veldig fornøyd med rewardsene for denne uka. Så da tar vi og discarder det, sender ting til transferlist og til klubben. Da er vi da ferdig med denne rewards-videoen. Vi får se videre om jeg tar og spiller ferdig Premier League Icons-opsene, før jeg da tar og selger Rashford. Vi får se hvor det er prisen. Jeg er litt gira på å få solgt den eventuelt før han går ned i pris. Så ja, vi får bare vente og se. Uansett, jeg håper dere har likt denne videoen her. Ta i så fall og sleng en like. Trykk på abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi igjen i neste video. Ha en fin dag videre. Ha det bra.